Hei alle sammen i HTB Racing, Andreas Bakkerud her. For dere som har fulgt med, så har dere kanskje sett at jeg har fått klart en satsing i Nitro Rallycross, som er en X-Games-serie, hvor tre av løpene går i Europa, og de resterende seks løpene går i USA, Kanada og Saudi-Arabia. Utenom det så har jeg jobbet med å få til en satsing i Høljes og i Hell, og jeg har forstått det sånn at hele HTB-klanen kommer til Høljes, og der kommer dere til å møte meg også. Som dere ser, HTB på bilen, både stort på siden, bak på vingen, samt alle HTB sine partnere på hele taket på bilen. Selve designet er en god mix mellom Ramuden, HTB Racing og mine Bakkerud Blue partnere. Jeg er fornøyd med bilen. Det er også den bilen som jeg kjørte VM med i 2018 og 2019. Og Johan ble verdensmester i fjor. Så vi går for seier, som vi alltid gjør. I dag er det pressedag i Hell i Trondheim. Og ja, samtidig så skal jeg teste litt i dag og i morgen. Det blir bra. Stay tuned. Og takk for at dere er med.